Svalbard er at man har fri tilgang til natur, og man har det bra som familie her, både med hund og barn. Skal si en ting, vi skal trekke frem en ting, så er det det her. Og det som er det fine med det her, jeg blir aldri lei, for det forandrer seg hver årstid, fra dag til dag, så det er aldri noe som er likt. Jeg blir aldri lei det, skal til skolen. Det er så veldig lett tilgjengelig. Nå har jeg gått i 10 minutter fra ytterdøra, og jeg er her. Hva er det her? Det er den absolutt fineste tingene med å bo i Norge. Hvis ikke det her er bolyst, så vet ikke jeg. Det er at du faktisk bor midt i sjælefreda, roa, og føler at du er på plass i deg selv. Det er bolyst.